jenter, nå gjelder det. Vi må jobbe godt I forsvar og ha gode og lange angrep. Dette sesongens viktigste kamper, så det bare å holde fokus. Jobbe tilbake, ikke sant? Herre, du må huske å spille godt på kanten. Løken, du må være sterk på streken, og husk at Sivkovski en veldig hard motstander. Og husk Solberg og Herre med at dere må løpe fort tilbake I forsvar, og pass på ikke å tette igjen alle luker, sånn at vi klar for motstanden vi får I dag. Dere klarer det? Ja! Hva Marit som trener? Marit en svært dyktig trener, noe vi kan se på alle de resultatene vi har fått I år. Jeg vil si at hun tar seg veldig god tid til alle som på laget, og hun lærer seg å kjenne alle oss. Så man vil si at alle har et godt forhold til hun. Og hun jo veldig opptatt av å ha en veldig oppdagende trenermetode. Noe som svært lærerikt for oss da. Som dere ser spiller motstanderne ofte ballen inn til kant, så dere må passe på. At dere ikke blir trukket inn mot midten, fordi da blir det store luker på kantene, ikke sant? Dere har et bra forsvar, men bruker lenge tid I andre. Ikke stress, bare ta mulighetene når de kommer. Dere må bruke bredden, bredden kjempeviktig. Kom igjen, venter! Kom igjen, da. Bra spilt! Bra! Du veldig flink til å flytte beina I forsvar, men du må passe på å trekke inn igjen etter at du har gått ut til angrep. Hva tenker du, hva negativt med at du ikke går inn igjen til forsvar igjen? Da blir du åpnet rom I forsvaret. Ja. Ja, så du kan tenke at hva du skal gjøre for å... Da må jeg trekke tilbake etter å bruke tid. Ja. Ja, bra. Gjør det neste gang, ikke sant? Hva som gjør Marit til en så god trener? Marit har veldig god treningsmetoder, noe som gjør at vi blir inkludert I spillet, og vi kan være med på å endre det vi trenger å endre på. Sånn at I alle timeoutene så spør hun oss hva vi burde gjøre, hva vi gjør feil, og hva vi tror vi burde gjøre annerledes. Sånn at da kan vi være med på, da ser vi feilene våre selv, noe alle på laget setter veldig stor pris på. Og hun veldig opptatt av et godt fellesskap på laget, og det noe vi alle veldig opptatt av, så det gjør at vi har en veldig god lagspirit, og ja... Marit, hun inkluderer jo alle, noe som gjør at man får en god motivasjon og man har lyst til å dra på trening hennes. Hva kan Marit bli bedre på som trener? Det et veldig vanskelig spørsmål å stille. Jeg synes Marit en veldig god trener, og det ser man jo etter alle resultatene hun har fått. Men hun har jo fått kritikk for å være for snill, men det må jeg egentlig si meg uenig I, for at du ser jo at vi får resultater av det hun gjør, og jeg mener at det hun gjør riktig, og at hun gir oss kritikk, og hun gir oss ro, så ja, det funker. Vi vinner, og jeg vil si at hun egentlig bare skal fortsette som hun gjør. Marit en god trener. Hvordan forholdet deres? Jeg vil si at, at vi har et veldig godt forhold til treneren vår, fordi at hun inkluderer oss så mye, og vi har mye fellessamlinger, og alle treninger vi har gjør at vi får et veldig godt forhold. Og det at vi presterer godt gjør jo at vi får veldig god, eller vi får lyst til å bli bedre, sånn at vi får jo... Altså forholdet vårt blir jo på en måte bare sterkere av at vi vinner så mye. Pluss at, eller man kan jo se på Russland sin trener og hvordan han behandler spillerne deres. Og måten han kjefter på de og måten han snakker med de på. Og alt han sier til på treninga som de får pult I geit. Altså Marit vil jo aldri finne på å si noe sånt til oss på en kamp. Og jeg tenker at man blir ikke noe mer motivert av å ha en trener som sier så mye, slenger så mye dritt på det til deg på kampen da. Man blir ikke motivert av det, så jeg føler at Marit har funnet balansen da, mellom kjeft og ros, og vi setter veldig stor pris på når det kommer kritikk, for det bare saklig kritikk til at hvordan vi kan bli bedre. Så forholdet vårt egentlig veldig godt, vil jeg si. Deilig. Takk. Tusen takk til deg, Camilla Herre. Veldig hyggelig å snakke med deg. Jo, takk. Hei, Heidi Løke. Hvordan Marit som trener for deg? Jeg kan ikke si noe annet enn at Marit en god trener, fordi alle resultatene viser jo det. Men hun har fått en del kritikk på at hun for snill, noe som jeg egentlig ganske enig I. Hun blir mer som en venn for oss, og jeg kunne ønske egentlig at hun kom med mer kritikk, og at vi lærte mer på den måten, at hun var litt mer aggressiv I spillet, eller at hun pushet oss litt hardere. Fordi nå blir hun mer som en venn, og det ikke alltid like positivt. Hva forholdet deres? Som venner det veldig hyggelig, men jeg kunne ønske at hun hadde en litt mer autoritær lederstil, eller trenerstil ute på banen. For hun lar oss utøvere ta mange avgjørelsene selv, og jeg liker bedre når det treneren som tar disse avgjørelsene litt mer for oss. Jeg kunne ønske at hun var litt mer autoritær og tok litt mer kontroll,
For da, det tror jeg hadde hjulpet enda bedre på laget vårt. Motivere Marit deg? Jeg liker trenere som pusher meg litt og ikke er så runde i kantene som henne. Jeg kunne ønske egentlig at hun tok litt mer ansvar på kampene og at hun var litt mer krass i tilbakemeldingene, sånn at vi fikk litt mer guts ut på banen. Fordi sånn som hun er nå, så er hun litt for rund i kantene, og det er ikke like motiverende som, som en som pusher litt mer på, da. Så jeg kunne ønske at hun hadde litt mer guts, egentlig. Hvordan tror du Marit kan bli en bedre trener? Hun har fått mye kritikk for at hun er for snill, og denne kritikken er jeg ganske enig i. Så jeg synes egentlig bare hun skal ta til seg det hun har fått, og forbedre seg på dette området, sånn at hun er litt mer autoritær videre. Ja. Takk til Heidi Løke. Åh, kom igjen nå! Fan, helvete! Jeg sa høyre, ikke venstre! Gjør deg nyttig på banen, det er tredje gangen på rad! Gå pullen, geita! Hvordan er Trefilov som trener? Jeg må si at han får gode resultater, men jeg sterkt imot måten han trener på. Det at jentene går ut fra garderoben gråtende, det sier litt om hvordan han er. Og han får på en måte, han får oss å tenke litt negativt rundt dette her, da, og han får oss liksom vite hva vi har dårlig på, ikke det gode. Han gir liksom, han kan si mer om liksom hva vi ikke gjør bra, da. Nå gjelder det, jenter! Ikke dra frem det drittspillet jeg så tidligere i kampen, ha? Vis for en gang skyld at dere er brukelige på banen, ha? Hva er det du driver med? Jeg sa høyre, ikke venstre! Du fortsetter med drittspillet der! Ikke noe mer vann! Hei, Irina Blisinova. Hvordan er Trefilov som trener? Selv om det kan virke for mange som han er utrolig streng, så føler jeg dette er noe vi må tåle. Han skriker og roper til oss, men vi får gode resultater av det. Han burde jo kanskje tenke gjennom noe av det han sier, da, som å skrike din forpolte geit ut på banen er kanskje ikke så veldig motiverende. Motivere Trefilov deg? Det er mange av jentene på laget som blir demotivert av ropingen og skrikingen hans, men dette blir jo egentlig jeg bare motivert av. Når han roper og skriker, så får det å gi meg tilbakemeldinger, så gjør dette at jeg gjerne vil bli bedre på disse punktene. Når vi spiller på et så høyt nivå som det vi gjør, så føler jeg at treneren skal ha kontroll på spillerne, og det føler jeg at han har. Men hvordan er forholdet ditt med så streng trener? Det er litt blandede følelser. Som en trener respekterer jeg han, og jeg føler at trenerrollen hans fungerer. Men dette er ikke en trener du kan ha det spesielt gøy rundt når han er i nærheten. Så dreier det seg bare om å fokusere på det vi kan bli bedre på som spillere. Men hva kan Trefilov bli bedre på? Nå har jo jeg litt respekt for denne treneren. Men jeg tenker at han burde fokusere litt på de tingene han sier, da, og tenke gjennom hva han skriker til utøverne. For når han skriker disse nedvergende og demotiverende tingene til utøverne, så gjør jo dette ikke at vi blir bedre som spillere. I hvert fall for mange av jentene på laget. Tusen takk for at du tok tiden med oss, Irina Blisinova. Vær så god. Motiverer han der? Ja, nei. Hvorfor gjør han det ikke eventuelt? Jeg kan ikke si at Trefilov motiverer meg, men jeg har motivasjon med det på grunn av mine lagkamerater. Vi jentene, vi har et utrolig godt sterkt forhold, og vi klarer på en måte å mestre treneren sammen. På den måten så har vi alltid vinnervilje, og vil alltid vinne, og det motiverer oss til å komme på trening. Men Trefilov som trener gjør ikke akkurat jobben sin til å motivere oss. Hvordan kan Trefilov bli en bedre trener? Jeg synes han burde bruke mer tid på å se på hvordan de andre landslagstrenerne trener sine utøvere. For eksempel som Marit Breivik, hun er rolig, en annen trenerstil. Hvordan er forholdet deres? Man får et lite hatforhold til treneren. Det gjør man når han skriker sånn. Men det er på en måte jeg elsker håndball som idrett. Og hvordan jeg elsker idretten, det er altså det som får meg til å fortsette. Og det overveier på en måte det at treneren er streng, da. Action! Scene 1. Konklusjonen vår er derfor at samspill mellom utøver og trener er veldig viktig. Og når vi ser på disse trenerfigurene, så ser vi at begge to funker, fordi de oppnår veldig gode resultater. Men de fungerer litt på hver sin måte.
Så det blir derfor konklusjonen vår i dag. Takk for nå!